Ja, president, tegnet meg ikke, jeg var satt på kartet, men jeg tenkte at jeg trengte ikke å gjenta det statsråd Høie på en utmerket måte forklarte, nemlig at vår jobb er samvittighets å følge opp Stortingets anmodningsvedtak. Så er det jo også sånn at det er av ulik karakter. Noen er enkle å følge opp, noen er betydelig mer vanskelig å følge opp, men vår jobb er å følge opp. Og til siste taler, president, så vil jeg vel si at mitt inntrykk etter den tiden har vært i justis, er at det ikke har vært jobbet godt nok med å følge opp og utkvittere, enten man er enig eller uenig. Og til Lundteigen er det jo det å si at selv om stortingsflertallet endrer seg, så må man likevel utkvittere de vedtak som ligger. Når det gjelder flere ansatte på lensmannskontor, så er det slik at det har vært en egen debatt i Stortinget. Jeg har redegjort for mitt syn overfor Stortinget, og her legger nok stortingspartiene ulikt i dette anmodningsvedtaket. Mitt poeng har vært hvorvidt politidistriktene er styrket. Det er de. Er lensmannsdistriktene styrket? Det er de. De har fått flere ansatte, men man kan ikke telle ansatte alene. Senest i går var jeg i Innlandet, besøkte Innlandet politidistrikt, som forteller at de for eksempel når det gjelder etterretning har samlet det i en enhet på Hamar, men menneskene sitter ute. Men de telles altså ikke med når man teller ansatte på lensmannskontorene. Så det handler jo ikke om hvor mange ansatte det er, men hvilke politidistrikt kompetanse og hvilke politioppfølging man får. Og den er altså kraftig styrket i denne regjeringens tid. Så er det slik at når det gjelder 110-sentralene, skal jeg komme raskt tilbake til det. Også det veldig gamle vedtaket knyttet til sivilombudsmannen. Så skal Stortinget få en rask tilbakemelding. Min jobb er i det hele tatt å forsøke å rydde opp i gamle anmodninger, slik at vi får de utkvittert og debattert.